Ja, forrige gang så startet vi med et enkelt distribusjonsplanleggingsproblem. Vi så på en situasjon der vi hadde tre lager som da skulle sende varer til fire kunder. Og det var en enkel modell. Det vi skal gjøre i dag, det er å utvide den modellen bittelitt rann. Vi skal nå putte på produksjonsnoder i nettet vårt da, slik at distribusjonen går via lagrene der varene lastes om, og vi får det vi kaller for omlastingsmodeller. Altså at kundene mottar varene fra mellom lager. Så det vi hadde sist var altså at vi hadde tre lager som sendte varer til fire kunder. Og det vi har gjort nå er å putte på to fabrikker som da sender varene til lagrene, og så blir det omlasting, og så blir det videre sending her. Så vi har fått altså to nye noder, og så har vi fått 3 pluss 3, altså 2 ganger 3, 6 nye greiner. Så det er endringen vår. Vi har puttet på to noder og 6 nye greiner. Og dataen vår er da som sist, med unntak av disse to nye nodene, selvsagt, og de nye greinene. Slik at det som er nytt er at vi nå har mulighet for å sende fra produsent 1 til lager 1, som nå blir node 3. Og da er kostnaden per enhet 100. Skal vi sende fra produsent 1 til lager 2, som da er node 4, så blir enhetskostnaden 125, og så videre. Så dette her er de nye kostnadene langs de nye greinene. Og produsent 1 har en kapasitet på 500, mens produsent 2 har en kapasitet på 350. Og det er det eneste nye. Så det er da de dataene vi har for denne problemstillingen her. Og XFT er som før variabelen vår, som angir da mengden som sendes langs greinene fra node F til node T. Og vi skal selvsagt finne disse ukjente størrelsene XFT her, slik at vi dekker behovet til kundene til lavest mulig kostnad, men uten å overskride kapasiteten som produsentene har og lagrene har. Så, ja, her er da grafen vår, og vi har altså nummerert nodene slik at fabrikk 1 blir node 1, fabrikk 2 blir node 2, og det betyr at lager 1 nå blir node 3, lager 2 blir node 4, og så videre. Og det ser vi da med her at node 1 og 2, produsentene, 3, 4 og 5, det er lagrene. Men lagrene kan både sende fra seg, og de kan motta, slik at de også er listet opp her som mottaksnoder, 3, 4 og 5. Og så har vi kundene da som kunde mottaksnoder, som da får numrene 6, 7 og 8 for kunde 1, 2, 3 og 4. Og her blir da de nye variablene våre. For hver grein vil jo nå utgjøre en ny variabel. Mengden som transporteres langs en sånn grein blir en variabel. Så X13 er da mengden fra node 1 til node 3, altså fra fabrikk 1 til lager 1. X14 er mengden langs greina fra fabrikk 1 til lager 2, og så videre. Så X13, X14, X15, X23, X24 og X25 er de nye variablene våre. Og de gamle variablene har nå fått nye indekser fordi at lagrene har fått nye nummer, for å si det sånn. Og når vi nå summerer alt som går ut fra produsent 1, altså summerer alt som går ut fra disse tre greinene her, så vil jo det da angi hvor mye en sånn produsent har produsert og sendt fra seg. Og det må selvsagt være mindre lik kapasiteten. Og når det gjelder lagrene, hvis vi da summerer alt som kommer inn på et lager, X13 og X23, det er disse to greinene her som kommer inn til node 3, så får vi den summen der. Og gjør vi det samme for disse to andre lagrene, så må disse summene her som kommer inn på lagret selvsagt ikke være mer enn det som det er plass til på lagret. Det må vi ha i bakhodet. Mens summen her er da greinene som går ut fra node 3, altså lager 1 da, det er node 6, 7, 8 og 9, de greinene der. Og det blir da alt som går ut fra
lager 3. Tilsvarende, eller for lager 1 da, lager 2 og lager 3, som er henholdsvis node 3, 4 og 5. Og disse summene der må da selvsagt være mindre eller lik det som er kommet inn på lagrene, slik at vi da har tatt hensyn til materialbalansen. Og til slutt da, når vi summerer hvor mye som kommer inn til en kunde, summerer ned her, det som kommer fra node 3, 4 og 5 til node 6, det blir disse tre greinene der. Det er da alt kunde 1 mottar, eller node 6, og det den mottar må da selvsagt være minst like mye som behovet, og det samme gjelder for de øvrige kundene. Så det er utgangspunktet vårt. Og symbolene er de akkurat de samme som vi brukte sist, med unntak at vi nå har puttet på parametret P, lille p er antall produsenter, lille L er antall lager, lille K er antall kunder, og store P er da mengden av produsenter, som er da fra 1, 2 og så videre opp til P. I vårt tilfelle så var det bare 2. Store L er da mengden av lager, som er da for nodenummer P pluss 1 opp til P pluss L. Og mengden av kunder, det er da store K, som får første node nummer P pluss L pluss 1, og siste P pluss L pluss K. I vårt tilfelle så var det altså fra 6 til 9 da, for kunder. Så det eneste som har skjedd her er at nummereringen har blitt ulik. Når det gjelder greinene, så har vi altså fått flere greiner. I sted så hadde vi, eller i forrige uke så hadde vi i eksempelet vårt bare greiner fra lageret til kundene. Nå har vi også fått greiner fra produsentene til lager. Altså disse greinene her er nytt. Slik at den delen av mengden av greiner er noe ny. QH, det er kapasiteten som disse fabrikkene her har. Og den er ny. NI, den er samme som før, det er kapasiteten hos lager I. DJ er behov hos kunde J, også samme som før. Og CFT, det var symbolet vi brukte for enhetskostnad fra node F til T. Så det er kostnaden langs hver av seg greinene her da. Så vi har fått et par nye symbol her og litt ny nummerering. XFT, det er antall enheter altså som sendes langs hver grein. Og det betyr at har vi greid å skissere en sånn figur som det her, og fått med greinene, så vet vi hvilke variabler som skal høre til problemet. For hver grein så har vi en variabel som angir av mengden som går langs greina. Målfunksjonen vår, når vi nå skal minimere totalkostnaden, så skal vi altså minimere summen av kostnadene som går langs alle greinene her. Og da har jeg juksa litt. Jeg har allerede skrevet opp på tavla her nå. I denne figuren her, så har jeg tatt først alle kostnadene som går inn til lager 1, altså node 3. 100, som var kostnaden fra fabrikk 1 til lager 1, ganger med mengden, x1,3, pluss 125, x2,3, som er den greina der. Så nå har jeg summert første linja, det som kommer inn til lager 1, neste linja er det som kommer inn til lager 2, og så det som kommer inn til lager 3. Og så har jeg summert alle greinene som går ut fra lager 3, så lager 4, eller lager 1, men jeg, lager 2 og lager 3, altså node 3, 4 og 5. Så jeg har her, kan du si, organisert det rundt disse mellomlagersnodene våre her. Vi kan selvsagt skrive opp den summen her i en annen rekkefølge. Her har jeg tatt fra node 1 først. Fra node 1, 100x1,3, 125x1,4 og 160x1,5. Og dette der har jeg nå kopiert opp, så dere kan få kopi av. Så dette illustrerer da at det er flere måter, kan du si, å organisere
eller gruppere lederne i målfunksjonen. Poenget er at vi må ha med oss alle greinene. Så her har vi da først tatt node, alle greinene fra node 1, så fra node 2, så alle greinene fra node 3, x 3, 6, 3, 7, 3, 8 og 3, 9, og så videre fra 4, 6, 7, 8 og 9, og 5, 6, 7, 8 og 9. Det er da en alternativ måte å skrive opp målfunksjonen på. Og hvis vi nå skal prøve å skrive dette med symbol, dere bør jo nå, som jeg sa forrige gang, for å lære dere matematisk notasjon, det er ikke nok bare å lese den sånn som det her. Dere må skrive den selv også. Og da bør dere skrive ned det som står der, enten på den måten der, eller på den måten her for eksempel. Og så må dere prøve å formulere generelt. Og F, altså totalkostnaden vår, den kan vi også skrive sånn. Det er altså først, her har vi summert først fra produsentene. F er lik 1 til 2 i vårt tilfelle da. Og så har vi summert til lagrene, 3 til 5. Og så har vi altså ganget kostnaden fra og til, ganget med mengden langs samme greina. Så dette her er nå så to første greina, eller to første linjene i målfunksjonen. Og så, det var da den summen her tilsvarer så to første, og så kommer så tre siste, som er da pluss summen fra er lik 3, 4 og 5, 3 til 5, og så til er lik 6, 7, 8 og 9. Så har vi tatt kostnaden fra og til, ganger med mengden fra og til, langs disse greinene der. Da ser dere at vi har fått to ledd i den målfunksjonen. Dette kan vi også skrive som, dette blir det akkurat det samme som, at vi sier at vi summerer F element i P, altså fra produsentene, til element i L, altså til lagrene, CFT ganger XFT. Den første summen her, da summerer vi alle greinene fra produsentene til lagrene. Og så siste her er da fra lagrene til kundene, CFT ganger. Det var den siste ledd der. Og vi kan også forenkle det enda mer. Vi kan si at dette her er, skulle egentlig stått under der, men vi skriver bare videre her. Dette der er også lik summen av alle greinene, F og T, element i G altså. Summerer vi alle greinene, kostnaden langs en grein, F, T, ganger med mengden F, T. Dette her er da den mest kompakte varianten å skrive det på. Her har vi delt opp den totalsummen i to ulike ledder. Altså først sa to linjene der, og så sa tre linjene der. Men dere må altså på en måte øve dere nå. Dere må skrive ut målfunksjonen sånn som det er. Og dere må skrive den ut med symbol, enten den varianten der eller den varianten der. Eller den varianten der dere må se at dette er egentlig akkurat det samme, alle disse tre variantene. Sånn. Og så kommer restriksjonene våre. Og nå er det at vi må begynne å viske her. Første restriksjonene, der ser vi på det som blir levert til alle lagrene fra en produsent. Altså ser på produsentene. Tar første produsenten, og så ser vi hvor mye som blir sendt ut fra produsent igjen da. Så
Så ligning 2-2. Da skal vi altså nå sjekke at vi ikke overskrider kapasiteten til produsent 1 eller fabrikk 1. Altså det som går ut fra fabrikk 1, det må nå ikke overstige kapasiteten. Og da summerer vi til node 3, 4 og 5. Fra 3 til 5. Og da summerer vi mengden XFT. Ja, vi kan ta oss og skrive opp med tall først, kanskje det er lettere å se det etterpå. Det er altså X13. Og så er det X14, og så er det X15. Det er disse tre greiene der. Og det må være mindre eller lik kapasiteten. Og den var lik 500. Det blir da for node 1. Og for node 2, som vi da produsent 2 eller fabrikk 2, det er X23. Pluss X24 pluss X25. Og kapasiteten til fabrikk 2, den var 350. Så da har vi tatt for oss node 2. Og det var bare to produsenter i dette tilfellet her. Så da blir det ikke flere sånne restriksjoner. Og dette der kan vi skrive som, altså, til alle lagrene, altså node 3 til 5, X HT skal være mindre lik QHT. Da har jeg brukt indeksen H for å angi produsentene. Da. Ikke HT selvsagt, men H her. Da vi og da, dette skal da gjelde for H er lik 1 og så 2. Så først har vi H lik 1. Starter vi med T lik 3, og så blir det 3, 1. 1, 3 mener jeg, H lik 1, 1, 3, så skal T økes, så blir det 1, 4, og så blir det 1, 5. Det var den første ligningen. Og Q1 var 500. Og så skal vi gjøre det samme når H er lik 2. Da blir det 2, 3, 2, 4 og 2, 5. Så står det der. Og vi kan selvsagt også skrive dette her som summen når til alle lager T-element i L over XHT mindre lik QH. For H-element i P, altså for alle produsenter. For alle produsenter så skal summen ut fra en produsent til alle lagrene være mindre lik kapasiteten som produsenten har. Her kunne vi ha brukt indeksen I for eksempel i stedet for T, for at vi har jo, skal senere bruke indeksen I for lagrene. Slik at om vi bruker F eller T, eller eventuelt brukte H eller I og J, så går det like greit. Så. Men her har vi da skrevet da den generelle varianten av den restriksjonen der. Så det var produsentene. Da har vi fått tatt hensyn til at vi ikke sender ut mer fra disse nodene her enn det vi har kapasitet til. Og da summerer vi bare lett og slett disse greinene her for fabrikk 1 og disse greinene for fabrikk 2. Eller vi sier at summen ut fra en fabrikk til alle lagrene skal være mindre lik kapasiteten, og det gjelder for alle produsentene eller fabrikkene. Så da har vi fått med oss restriksjonene for disse nodene der. Og så kommer da kapasitetsrestriksjonene på lagrene. Det som kommer inn til et lager kan selvsagt ikke være mer enn hva det er plass til på lagret. Ja, da kan vi prøve her borte. Det blir da 2, 3. Og det som kommer inn til node
3 her, eller lager 1. Det blir da x1,3 pluss x2,3. Det er de to greinene som kommer inn her. x1,3 og x2,3. Det er den summen som kommer inn. Og det må være mindre eller like kapasiteten. Og for lager 1 har den kapasitet på 350. Det blir da nå det 3 som tilsvarer lager 1. Og neste lager, lager 2, det er det som kommer fra node 1. Og lager 2, det er node 4 pluss x2,4. Og der var kapasiteten 300. Og så har vi det siste lageret, node 5. 1,5 pluss 2,5. Det er de to greinene som kommer inn til node 5. Så to greinene der. x1,5 og x2,5. Og der var kapasiteten også 300 for node 5. Og dette kan vi skrive også generelt. Nå skal vi summere for en mottaksnode. Alt som kommer fra produsenten, altså fra node 1 til 2. Og vi summerer da det som kommer inn til et lager i. Og det må være mindre eller lik kapasiteten enn i. Og det må gjelde for i er lik 3, 4 og 5. Eller hvis vi bruker symbolene våre, så kan vi si at dette her summerer vi fra alle nodene, fra alle produsentnodene, altså f-element i p, xfi, der mottaksnoden i er da alle lager i, og det må altså være mindre enn n i. Og det er for alle lager, altså i-element i l. Så den formuleringen her kan vi også skrive sånn. Og her kunne vi i stedet for f brukt indeksen h, for at vi brukte jo h for produsentene, husker vi her borte for eksempel. Så det blir da tilsvarende restriksjoner der. Da har vi kontrollert at det som kommer inn til disse nodene her, ikke kan overskride kapasiteten. Og så er det da det som kommer inn til kundene våre, det må selvsagt dekke behovet. Vi må begynne på nytt igjen her. Nå skal vi altså sjekke disse nodene her, at restriksjonene der er oppfylt. Og for kundene sin del så må vi nå kontrollere at alt som kommer inn til en kunde er nok til å dekke behovet. Og for kunde 1, altså node 6, det som kommer inn der er fra node 3 til 6, eller fra node 4 til 6, altså lager 2, eller lager 3, som er x5,6. Det er alt som kommer inn til kunde 1 eller node 6. Og det må dekke behovet som var 150. Det er samme behovet som vi hadde forrige uke. Det var da node 6. Og så gjør vi det samme for node 7. x3,7 pluss x4,7 pluss x5,7 blir da de variablene som kommer inn til kunde 2. Og den mengden må være minst 230 stykk. Det var altså node 7. Og da ser dere selvsagt x3,8 pluss x4,8 pluss x5,8 blir da de greinene som kommer inn til kunde 3. Og det må dekke behovet på 160. Og da er det en node igjen, siste kunde 4, x3,9 pluss x4,9 pluss x5,9. Og siste kunden hadde et behov på 220 stykk. Her har vi nå summert fra
node 3, 4 og 5. F er lik 3 til 5. Og den summen, x, f, j, skal nå være større eller lik behovet. Det er j. Det gjelder for j er lik 6, 7, 8 og 9. 6 til 9 da. Og det kan vi også, ja, nå burde det egentlig ha blitt bedre plass under her nå, men vi kan skrive dette her også som, på samme måte som vi gjorde her i sted. Vi kan si at dette her tilsvarer nå, vi summerer fra alle lagrene, f element i L, x, f, j, og det skal altså være større eller like behovet j, for alle kunder, altså j element i k da. Så for alle kundene, så skal summen fra alle lager være større eller like behovet til hver av kundene. Og det var det vi hadde skrevet der da. Nå kan det se ut som om vi er ferdige. Vi har tatt hensyn til at vi ikke kan overskride kapasiteten til fabrikkene. Vi har tatt hensyn til at vi kan ikke sende mer inn til lagrene enn denne plasten. Og så har vi sagt at vi kan ikke, at vi må levere minst like mye som det kundene skal ha. Men det er et sett av restriksjoner vi har glemt av her. Og som ikke er sånn direkte synlige i utgangspunktet. Det er det vi kaller for materialbalansene. For vi har ikke sagt noe som helst om at det som sendes ut fra lagrene her må være mindre lik det som er faktisk inne på lagrene. Det kalles materialbalansene, så det må vi ta hensyn til. Så vi må også putte på krav om at summen som kommer inn til et lager må være minst like mye som det som går ut fra et lager. Det blir da 2,5 her. Det som kommer inn til lager 1, det var det vi skrev opp i sted, var det nettopp visket ut av borte, for å si det sånn. X1,3 pluss X2,3. Det var det som kommer inn til lagret. Og i sted så hadde vi som restriksjon at det måtte da være mindre lik kapasiteten. Men det må være også større eller lik det som går ut av lagret. X3,6 pluss X3,7 pluss X3,8 pluss X3,9. Alle greinene som går ut her. 3, 6, 3, 7, 3, 8 og 3, 9. Det gjelder da for node 3 eller lager 1. Så har vi selvsagt det samme for node 4 og 5. X4 pluss X2, 5. Det må være større enn like X4, 6 pluss X4, 7 pluss X4, 8 pluss X4, 9. Da har vi tatt hensyn til node 4, at alt som kommer inn dit må være større like alt som går ut. Det siste lagret, x1,5 pluss x2,5, det som kommer inn til node 5, må være minst like mye som går ut av node 5. 5,6 pluss x5,7, x5,8 pluss x5,9. Så her har vi altså summert da alt som kommer inn, altså fra node 1 til 2 av xfi. Det blir alt som kommer inn til node i. Det må være større like alt som går ut fra node i, altså summen t like 5 til 9 for xit.
Og det må gjelde for i er lik 3, 4 og 5. Eller hvis vi skriver det enda mer generelt, så kan vi si at dette her er det som går, kommer inn fra produsentene, f-element i p altså, xf til node i da. Det må være større lik det som går ut til alle kundene, altså t er element i k, x i t. Så vi ser altså at alt som kommer inn fra produsentene til et lager, skal være større lik alt som går ut til kundene fra samme lager i. Det er altså samme lager i. Og den restriksjonen må gjelde for hvert av lagrene, altså for alle lager, alle i element i L, kan vi skrive det sånn. Og som sagt, det jeg nå har gjort, skrevet på tavla her, og det som har stått der, det er sånne ting som dere også må skrive selv, for at dere lærer ikke et nytt språk her, sånn som matematikk er, bare ved å lese det. Dere må bruke det, skrive det. Det eneste måten å lære det på, det er rett og slett å skrive det jeg har gjort her nå. Og disse summene her er nok ikke opplagt i første omgang, men dere greier helt sikkert å skrive det som står her. Det skjønner dere. Og så får dere bare øve dere på å skrive det på disse måtene her, slik at dere blir vant til notasjon og lærer det etter hvert. Det var disse restriksjonene her altså, som vi nå nettopp har gått gjennom. Da har vi fått med oss alt sammen, med unntak av ikke-negativitetsbetingelsene. Det er viktig å huske på. Alle variablene her må være større lik null, altså kan ikke sende negative mengder, selvsagt, langs greinene her. Hvis vi hadde gjort sånn som forrige gang, at vi hadde laget en tabell her med en kolonne for hver variabel, så kunne vi ha skrevet formulert problemet på den formen her. Dette er kort versjon, her står det egentlig objektfunksjon og målfunksjon. Dette leses som 100 ganger x1,3 pluss 125 ganger x1,4 pluss 160 ganger x1,5 og så videre. Dette blir da 1 ganger x1,3 pluss 1 ganger x1,4 pluss 1 ganger x1,5, som rett og slett summerer alt som går ut fra node 1. Disse tre greinene der. Og det skulle altså være mindre lik kapasiteten i node 1. Så hvis dere hadde laget en sånn oversikt, og dette bør dere faktisk gjøre, dere bør kanskje bli så mye at dere må lime sammen to ark for å få plass, men dere bør faktisk skrive dette her på den formen her. At dere ser også sånn kolonnevis, og da ser dere et logisk mønster i det her, slik at det faktisk sånn rent visuelt, rå å oppdage feil hvis det er hull i ligningene deres. Så her har jeg tatt node 1 og 2, 3, 4 og 5, og så har jeg flyttet opp igjen disse siste restriksjonene som vi tok på 3, 4 og 5, som vi egentlig hadde tok til slutt, da må jeg flytte hit opp. Det spiller jo ingen rolle hvor de står her, slik sett da. Men hvis dere har gjort det på den måten her, så kan vi alltid lage regnearket på den måten der. Slik at dere kan lage et regneark som ser sånn ut. Alternativt så kunne vi ha, og da er det faktisk nok med én formel. Vi lager en sånn sumproduktformel som gjelder for venstre siden av hver ligning her. Og det er den eneste formelen vi trenger i regnearket vårt. Vi kan også lage et regneark som er organisert rundt dataene våre. Så vi husker hadde den datatabellen her. Kopierer vi den, limer den inn her nede, og så sletter vi alle kostnadene og mengdene. Så lar vi døpe om den tabellen til mengdetabellen, og så beregner vi da mengdene inn her. Og kan vi bygge modellen rundt det. Men det vi skal gjøre før vi avslutter nå, det er rett og slett å lage en nettverksmodell rundt figuren vår her. Så da skal vi lage et regneark som starter med nodene våre. Vi kan gjerne ha på en tekst først, hvis vi får tida. Så er det fra og til, altså vi skal liste opp greinene, kostnaden og mengde. Så nå skal vi lage en tabell over greinene. Og fra
Node 1 så går det i grein til 3, 4 og 5, ser vi. Det ble litt feil. Den skal dit. Det var fra node 1. Så gjør vi det samme for node 2. Bare kopiere, Ctrl C og lim inn, for eksempel. Det var da greinene fra node 2. Og fra node 3 går det greina til 6, 7, 8 og 9. Det var node 3. Det var 6, 7, 8 og 9. Her kan vi bare la Excel nummerere. Holde nede kontrolltasten før vi slipper, så vil den nummereres. Så kopierer jeg Ctrl C. Det er samme gjeld fra node 4 og fra node 5. Så jeg kopierer den to ganger. Først her skal vi ha node 3. Så skal vi ha fra node 4. Og så skal vi ha fra node 5. Og kostnadene må vi liste opp. Fra node 1 til 3 var kostnaden 100. Så 125, og så 160. 125 igjen. 180 og 135. Så var det 150, 250, 300 og 275. Så var det kostnad på 200, 175, 350 og 150. Og til slutt da, så var det kostnaden 250, 300, 400 og 260. Sånn. Da har vi fått lista opp tabellen over greinene med kostnadene. Kan vi beregne totalkostnaden som sumprodukt. Og da skal vi ta kostnad ganger med mengdene for alle greinene her. Mengdene vet jo ikke. Men verdien i den cella her tilsvarer nå X13. Her, mengden her tilsvarer X14, X15 og så videre. Så det er viktig å ha klart for seg at dette her nå er beslutningsvariablene våre. Verdiene langs alle disse greinene. Så dette skal nå være målfunksjonen vår. Dette blir altså totalkostnad. Prøv å formatere litt sånn at det ser litt oversiktlig ut. Totalkostnaden er altså målfunksjonen som skal minimeres, så da markerer gjerne litt spesielt med rødt, for eksempel, utheva den. Dette her var da tabellen over alle greinene. Det vil si alle beslutningsvariablene våre. Så lager vi en tabell for alle nodene. For hver node så er det jo restriksjoner. Og da har vi først to produsenter, 1 og 2. Det var altså fabrikk. Det var fabrikk 1. Så bare lar jeg Excel nummerere automatisk. Så kommer det lagrene våre. Og det var node 3, 4 og 5. Og som da var henholdsvis lager 1, 2 og 3. Og til slutt så var det kundene. Som da blir node 6, 7, 8 og 9. Her skal det være 8, ikke 87. Sånn. Så det blir da kunde 1, 2, 3 og 4. For fabrikkene, nodene for fabrikkene, så er det viktig at vi nå kontrollerer at vi ikke sender mer ut. Sum ut må nå være mindre i kapasiteten. Og kapasiteten var henholdsvis 500 og 350. Når det gjelder lagrene, så må vi nå sjekke at det som kommer inn, sum inn, er mindre enn kapasiteten. Og der hadde lagrene en kapasitet på henholdsvis 350, 300 og 300. Men så husker vi til slutt materialbalansene våre. Vi må også ha beregnet sum ut. For å sjekke at sum ut ikke er mer enn det som kommer til sum inn. Så det må vi legge inn senere. Og for kundene så må vi også beregne sum inn. For det må da dekke behovet. Og behovet var henholdsvis 150, 230, 160 og 220. Så dette her er da tabellen over nodene.
formatere den litt også. Og når vi nå skal beregne sum ut fra fabrikk 1 for eksempel, så bruker vi sumif-funksjonen. Sumif. Og da er det altså fra det som går ut fra noden her. Lås i den referansen, og så skal vi sjekke nå i første omgang. Er det node 1 som er fabrikk 1 da, så da. Og nå skal jeg låse referansen til kolonne H. For den formelen skal jeg kopiere. Men jeg skal, når jeg kopierer nedover, så vil jeg at den skal følge linjene, slik at det blir node 2, 3, 4 og så videre. Men nodenumrene står jo hele tiden i kolonne H, så derfor skal jeg låse referansen til H her. Trykker på F4, da ble det låst alt. Nå ble det bare linje 3, F4 enda en gang, da får jeg låst H3. Så nå har jeg låsen slik at om jeg kopierer formen, så refererer jeg hele tiden til kolonne H der numrene står. Og det som skal summeres er altså disse ukjente mengdene. Og da låser jeg den referansen der. Sånn. Og den formelen kan jeg nå kopiere hit, og da vil jeg gjøre akkurat det samme for node 2. Og den formelen her, sumif, vil altså nå sjekke om det i fra kolonna her står tallet 2, altså alt som går fra 2 blir nå summert, da vil mengden summeres. Og det vil si altså at vi summerer 2, 3, 2, 4, 2, 5. Det er alt som går fra node 2. Det blir disse greinene der. Så på den måten har vi nå summert alt som går ut fra node 2 eller fabrikk 2. Da. Den formen her, hvis vi nå tar Ctrl C på den og limer den inn her borte, Ctrl V, så ser jeg at de får gjort akkurat det samme her, det som går ut av node 3. Så hver gang det går ut fra node 3 til 6, 7, 8 eller 9, så blir det summert her borte nå. Så det at de låste kolonne H her, gjorde at når de da limte den inn her borte, så flytta ikke denne referansen seg bortover. Den var låst. Og den kan vi da kopiere ned der sånn. Og til slutt, så skal vi ha sum inn. Da kan vi kopiere den sumif vi hadde her oppe, som egentlig var for ut. Limer vi inn den her, og så modifiserer den litt. Og det eneste vi trenger å gjøre, det er rett og slett å flytte referansen fra og til kolonnen her. Det som da skjer, er at vi nå får node 3. Hver gang det er til 3, altså 1, 3, 2, 3, det var eneste gangen her det kommer inn, så summerer vi de to mengdene, altså 1, 3 og 2, 3. Det blir de to pilene der som blir summert. Det har vi gjort der sånn. Og da kan vi kopiere den ned for andre nodene her også. Så da gjør vi for eksempel i linje for node 5, sjekker vi alt som kommer inn til lager 3. Og da tar jeg Ctrl C på den her, og så kan jeg lime inn akkurat samme for kundene. For nå skal vi ha sum inn også for kundene. Ctrl V, da får jeg limt inn det der. Slik at for eksempel for kunde 3 tilsvarer node 8. Da summerer jeg alt som kommer inn til node 8. Og det er fra 3 til 8, 4 til 8 og 5 til 8. De tre mengdene der, x5, 8, x4, 8 og x3, 8, blir da disse greinene der som er summert. Sånn. Jeg tror vi fullfører den her modellen her før vi tar pausa. Det vi nå trenger, det er å sette opp dette her i Solver. Da klikker vi på Risk Solver Platform. Går til Optimization her. Utvider den. Skal vi legge på målfunksjonen vår. Objektiv for eksempel. Og målfunksjonen var den cella her. Og da kan vi velge om vi vil bruke menyen her borte. Eller om vi vil bruke menyene oppe i linjen her oppe. Her har vi også objektiv. Og vi skal velge den her for eksempel minimere. Da står det at celle 1.21 skal minimeres, og det er altså totalkostnad. Neste er variables, og da markerer vi mengdene her nå, som altså skal være x-ene våre.
klikker på variables og plusstegnet, og får da lagt til at disse cellene her, F3 til F20, er nå de ukjente x-ene. Og så til slutt, under constraints, der kan vi nå først putte på restriksjonene for fabrikkene. Det som går ut fra SATO-fabrikkene, putte på add constraints her, kan vi si at det må være mindre eller lik kapasitetene. Klikker vi på add her, ser at det som kommer inn på lagrene, må være mindre lik kapasitetene. Men så må vi huske på materialbalansene våre, så at det som kommer inn på lagrene må være større eller lik det som går ut. Og til slutt så legger vi til kunderestriksjonene våre, så at det som kommer inn til hver av kundene må være større eller lik behovet som hver kunde har. Og når vi har fått med restriksjonene, så trykker vi bare på OK. Nå blir dette her litt bredt serie, så vi prøver å forminske litt breddene her. Da er vi klar for solver. Det eneste vi har manglet her nå, det er ikke negativitetsbetingelsene. Og raskeste måten er å gå på engine her og under assume non-negativ sette true her. Hvis det står automatically select engine, så trenger vi ikke gjøre noe mer, for da vil solver automatisk velge, eller vi kan velge en linjær solver. For eksempel Gurobi LP solver, eller standard LP solver. Men hvis den står på automatikk, så er jo det greit nok. Og da kan vi prøve oss på å finne en løsning. Trykker på solve her. Og da får vi altså at totalkostnaden er 249.950. Og her har vi mengdene våre, de ukjente. De har vi jo brukt og formatert litt med blått, bold og kanskje litt sånn uthøving bak da. Men da har vi altså sagt at vi skal minimere totalkostnaden ved å variere disse mengdene der. Slik at første J10 til J13, det blir da disse her. Først som står her, rett og slett at vi skal dekke behovet vårt. Det blir disse restriksjonene der. Så står det J3 til J4. Det blir da kapasiteten på fabrikkene. Det som sendes ut må være mindre lik kapasiteten. J6 til J8, det er det her. Det skal være mindre lik K, altså at det som kommer inn på lagrene skal være mindre lik kapasiteten. Og til slutt materialbalansene, at det som kommer inn på lagrene skal være større lik det som går ut av lagrene. Så det er modellen vår. Og da har vi laget regnearket vårt basert på den figuren her. En tabell over greinene og en tabell over nodene. Da tar vi pausa, så får vi begynne på igjen sånn cirka kvart over.